De viker ikke en tomme, de to norske jentene I denne bakken. Nei, de bestemt. De bestemt I feltet. Lar ikke Kowalczyk få en eneste meter her. Og selv om det ble tre OL-guld på Marit Bjørgen I Vancouver I 2010, så tror jeg faktisk det nedlaget på Tremila svi litt. Hun ute til revansje nå. Det ser lyst ut for Marit her nå. For det Kowalczyk som har presset. Det hun som trolig må stikke oppover. Kowalczyk blir jo sagt at gråt I to netter etter nedlaget på sprinten. Hun har følt seg sliten og ikke I form, men stafettetappen hun gjorde tydet jo på alt annet. Og så stopper de også helt opp. Det bra, særlig for Marit, må vi vel si. Ja, jeg vet ikke om det så bra for Therese. De har sånn respekt for hverandre, de tre her, at de stoler ikke på at de kan gå ifra. Litt mørkere blanding nå. Nok noe kaffe, cola I sving? Ja. Vi litt mer redd I den siste bakken. Det bare en skikkelig motbakke igjen nå. Ja, det Lærbakken. Der de fleste avgjørelsene har kommet. Og den kan komme også her, eller på oppløpet. Det to muligheter. Skal ikke avskrive helt at Mari kan trykke til I den bakken heller. Så pigg som hun ser ut nå. En utforkjøring her, en tøff motbakke, og så det kjøringen ned til oppløpet. Hør på stemningen. Hør på det sus og energien I publikum. De vet at noe stort I vente her. Det rett rundt hjørnet. Det blir to norske medaljer, men hvilke valører får vi? En gang til rundt denne svingen, så smeller det. Ja, Marit ser ut som vi vil holde seg bak. Kowalczyk staker alt hun kan inn I bakken nå. Ja. Marit går ut på siden. Ja. Vil ikke være bak Therese. Får et spor der. Kanskje Marit går til attack allerede I bakken her. Johaug litt innestengt I forhold til å prøve seg på nå. Da må hun to hakk til venstre. Kowalczyk får fullt. Og Marit opp på siden av Justina Kowalczyk inn I denne bratte motbakken. Dette kanskje Kowalczyks siste sjanse til å ta gullet. Ja, det en halv minutt, men vil kamp bak bakken her nå. Hvis ikke vil det bli avgjort på oppløpet. Men Marit følger I bakken. Og Johaug følger. Ja, det ingen av dem som klarer å stikke av. De omtrent like sterke motbakken, så slipper vel Therese litt. Hun ja. Gjør det på det aller bratteste. Ikke eksplosiv nok. Og da blir det Bjørgen eller Kowalczyk. Det en maktkamp over toppen her nå. Begge vil være først inn I kjøringen. Ja, Johaug hektet av. Da får vi en reprise av OL 3-milla I 2010. Det skal avgjøres I staking mellom Kowalczyk og Bjørgen. Skal Bjørgen få sin revansje nå? Og bare for å ha sagt, du tappte altså I spurten mot Kowalczyk I Vancouver. Det må ikke gjenta seg. Ja, Kowalczyk uten gull under VM I Holmenkollen I det forrige mesterskapet. Står uten gull også I dette mesterskapet. Har en mulighet nå. 300 meter igjen. Prøver å smette forbi over kuren her nå, Marit. Ja, Marit opp på siden allerede på kuren. Sparer armene litt. Ja, går diagonalgang. Kommer inn foran Justina Kowalczyk. Og styrer dette, så spørs det hvilke spor som glir best inn på oppløpet her. Det ingen som har gått. Kowalczyk står I mellom sporene. Marit holder seg I sporet. Ja, hun kjører på hard dette I sin hulehånd. Marit Bjørgen suveren inne på oppløpet. Får sin revansje på Justina Kowalczyk. Og stormer inn til sitt fjerde VM-guld. Blir VM-dronningen igjen. Hun helt unik. Hun sparte alle sine krefter til slutten. Og vinner suverent. Sitt andre 3-mils-guld. Det første kom I 2005, og nå hun der igjen, så blir det bronze til Therese Johaug, som gjorde dette til et flott, flott løp. Ja, for et VM, for Mari startet med å vinne VM-sprinten på VMs første dag, og avslutter med å vinne 3-mila I klassisk. Og mellom der har hun vunnet både fellesstart med skibytte og stafetten. 4 guld til Marit, som best når det gjelder. Da blir det som I kvalen. 4 guld og 1 sølv på Bjørgen oppe I 12 VM-guld. Hun så lur ut hele dag. Hun så bra ut der hun lå på halen av denne trioen.